Slike kart som det her, Cornelis de Jode sitt verdenskart fra 1593, har vært tolket inn i en konspirasjonsteori som skulle bevise at jorda har vært besøkt av romvesenet. Det siste kontinentet menneskene oppdaget var Antarktis. Det ble først sett av en russisk ekspedisjon i 1820, og Roald Amundsen kom seg ikke inn til polpunktet før i 1911. Men likevel så finnes det en masse kart fra både 1400- og 1500-tallet som viser Antarktis. Hvordan kan det ha seg? Her kommer konspirasjonsteorien inn i bildet. Forfatteren Erich von Däniken mente at mange slike kart viser fjellkjeder og elver helt presist som ligger under isen i Antarktis, og som menneskene ikke oppdaget før man fant opp georadar og flyfoto. Og de gamle kartene må derfor ha blitt lagd av romvesen med tilgang på avansert teknologi. Men kartet viser jo ingen fjellkjeder eller elver. Og saken er at det viser ikke Antarktis i det hele tatt. Det viser et kontinent som menneskene på 1400-tallet bare trodde fantes. Kirka mente at Guds skaperverk måtte være perfekt, altså symmetrisk, og derfor måtte det være en like stor landmasse på den sørlige halvkule som den man kjente til i nord. Og vitenskapsmenn mente også at det måtte eksistere et stort kontinent i sør, ellers ville jordkloden få overvekt og tippe rundt. Så både kirka og vitenskapen var enige om at det måtte eksistere et stort kontinent på den sørlige halvkule, som de kalte Terra Australis Incognita, det ukjente sydkontinentet. Senere brukte man det navnet om Australia, så da man etterpå igjen fant Antarktis, så var navnet Australia opptatt. Og da fant man på navnet Antarktis, som betyr motsatt av Arktis. Så det store sørkontinentet var altså en fantasi som viste seg å stemme likevel. Men bevis for romvesen, det var det ikke.